Toleranse vil alltid overvinne undertrykkelse. If you're going him at home, go twice as much. Make a minute soup for your neighbor, for anyone who needs. It's actually known that marijuana has the ability to cure cellular diseases. Not just drugs, but many. I min tid så har jeg hørt mange fantasifulle og ganske konspiratoriske forklaringer til at cannabis er forbudt. Jeg har hørt at det er bomullsindustrien, den farmasøytiske industri, petroleum, kapitalister som frykter en hippie-tankegang. Alle de har blitt beskyldt for å lobbyere sterkt for at cannabis skal bli forbudt, og for at det fortsatt skal være forbudt. Jeg skal ikke påstå at de gruppene er helt uvesentlige, men jeg er ganske sikker på at det ikke er de som er avgjørende. Jeg tror nemlig dette her går på politisk vilje. Å være politiker har i større og større grad blitt en popularitetskonkurranse. Godt hjulpet av media og folks ønske om å koke de mest komplekse problemer ned til det absurd simple. Så hva er konsekvensen av det? Jo, at når flertallet av befolkningen ønsker å slutte å straffe folk for å bruke cannabis, da kommer politikerne etter oss. Så hva er da den største bøygen for at det skal skje? Hva er det som må til for at det blir en stor oppslutning i befolkningen om å endre på ruspolitikken? Jo, jeg tror det er foreldre. De kjæreste foreldre har er sine barn, og de er livredde for å miste dem til narkotikadjevelen. Og ofte så er det sånn at jo mindre de vet om narkotika, jo mer redd er de for det. Og det er i og for seg ganske logisk, for nok av ganger har det kommet noe helt nytt. Man har vært litt redd for det, det ser skremmende ut. Og så lærer man mer om det, og så finner man ut at det var ikke så farlig allikevel. De politiske partiene på Stortinget har nå begynt å sonde terrenget for å finne ut om det er noe støtte i befolkningen for en ny ruspolitikk, og om det igjen gir noen stemmer, for i bunn og grunn så er det jo det som er livsgrunnlaget til en politiker. Derfor er det uhyre viktig at de politikerne som faktisk tør å ta fatt i dette problemet, får en tilbakemelding på at dette er noe folk bryr seg om. Så på stortinget.no kan man gå inn, klikke på representanter, finne sin representant, ta kontakt, fortell at dette er noe man bryr seg om. Dette er det støtte for i befolkningen. Vi er lei av den gamle politikken. Vi ønsker en ny, mer moderne og fleksibel politikk. Thank you.
Veldig fin marsj i år, da. It was before the little sensei. It's not no one who happened to the economy. Economy. I see. Nå har du dårlig sikker. Jeg har lyst til å gi dere en hilsen, fordi at det dere har gjort i dag er veldig modig. Det er ikke mange som tør å bruke demokratiet sånn som dere gjør, og det koster litt grann. Jeg har vært kriminalisert på tre ulike vis i mitt liv. Det ene historisk sett, det ene reelt sett, og den siste opplevelsesmessig sett. Det ene er at jeg er homofil. Det var kriminelt fram til 1972. Det andre er at jeg har brukt hva vi kaller illegale rusmidler. Og det tredje opplevelsen fikk jeg når jeg var på noe som heter Statens senter for epilepsi. Det var tidlig på 90-tallet. Men når jeg gikk en tur i skavområdene rundt, så fant jeg masse piggtråd på dørene. Så var det sentrallås, og ved vinduene så var det gitter. Ingenting av det var lenger i bruk, men helt fram til opp mot 70-tallet, så var det sånn at dette her ble brukt for at man skulle beskytte samfunnet mot disse farlige epileptikerne. Og det forteller meg, er at hvordan vi ser mennesker i dag, trenger ikke være hvordan vi ser mennesker i morgen. Den kunnskapen vi etter hvert har fått, bør gjøre at enda flere tør å snakke om en ruspolitikk som kan redde liv, som ikke bruker hundrevis av millioner kroner på å kriminalisere, og som noen av de mest vanskeligstilte menneskene i vårt samfunn. Derfor er det dere gjør her i dag viktig, og jeg håper at dere er med på å kjempe politisk for en sak som er veldig vanskelig. Men det er fullt mulig å få det til. På den måten kan vi spare samfunnet for kriminalitet, den enkelte for lidelse, sørge for at ingen blir støttet, og at vi tillater litt mer hele mennesker enn det vi kanskje gjør i Norge i dag. Så takk for innsatsen som dere gjør, og kos dere videre med kvelden. Takk.